dette rommet så viser vi fram andre fase av Gunvor Hofmos forfatterskap. Og det er da en fase som består av 15 bøker. Og denne perioden i forfatterskapet har en spesiell forhistorie på den måten at da Gjest på jorden, som innleder denne fasen, kom i 1971, så var det mange som trodde at Gunvor Hofmos forfatterskap var over. Altså, rett og slett fordi man ikke hadde hørt fra henne på årevis. Det hadde ikke kommet en diktsamling siden 1955. Og mange visste at hun var syk. Hun hadde bodd på Gaustad siden 1964. Og i 1968 så kom det en utgave av hennes samlede dikt, underforstått, forfatterskapet er over. Men i 1971 så kom altså Gjest på jorden, og det var et formidabelt comeback. Det var samme år som hun selv fylte 50, og hvor det også foregikk et 50-årsjubileum den høsten. Og hun fikk en veldig varm velkomst tilbake i den litterære verden. Og denne fasen innledes også med en ganske spektakulær poetisk raptus. Hun utgir en bok i 1971, 1972, 1973, 1974. Så er det topp til 1976, og så videre, som at hun var enormt produktiv. Og de første diktsamlingene kommer mens hun fortsatt bor på Gaustad. Hun skriver seg selv ut fra Gaustad i våren 1975, fordi avdelingene skulle bygges om, og da ville hun heller flytte hjem enn å bli med på det, bli med på den ombyggingen. Vi har med et utvalg av mottagelsen av Gjest på jorden, da, som også var denne comeback-boken. Det diktet vi har fremhevet som inngang til denne fasen av forfatterskapet, det er et dikt som heter Maskott, min katt in memoriam, og som er et dikt om Gunvor Hofmos katt, som dukker opp i flere av diktene i forfatterskapet. Og det vi har hatt lyst til å minne om har rett og slett vært den sanselige siden av forfatterskapet. Det er, i tillegg til å reflektere over moralske begreper og lidelsen og virkeligheten og den historiske katastrofen 2. verdenskrig var, så er Hofmos forfatterskap fullt av frydefulle øyeblikk i møte med dyr, i møte med landskap, i møte med en tulipan som springer i blomst. Maskott, min katt, in memoriam. Som en adstadig frøken vugget du på stien opp fra huset. Din nysgjerrighet var som en jomfrus over kaffekoppen, som snakker om alt som kanskje er til og kanskje ikke. Og lyngen på bergnabbene var dine sladresøstre. Og heien var deres åndsarena. Men om natten lå en pels over mitt hode, som en salig tornekrone. Så vi har med dette katten, dikt om katten Maskott. Vi kunne også hatt med en tekst om skilpadden Toto eller hunden Bams. Og denne hunden Bams var det for øvrig Hofmos berømte onkel, Rolf Hofmo, den store byplanleggeren og arbeiderpartipolitikeren som hadde med hjem i sin tid da hun var liten. Så vi har fått Steinar Opstad til å lese diktet Barndommens onkel Rolf. Og han forteller også litt om sitt forhold til Gunvor Hofmo, som han har skrevet om i mange ulike sammenhenger. Barndommens onkel Rolf. Og latteren bredte ut byer, gater med festlige røde hus og klokker som slo ved gatehjørnene. De slo din fremtid inn. Ja, du, hvis latter fylte værelset du satt i, sammen med dine brødre og søstre, mens du klødde deg leende i øret med en lillefinger. Og Marx og Lenin, ord som fløt gjennom rommet, med faste åretak. Ved strendene satt disiplene og lyttet. En jerndreier, en journalist, en fyrbøter, en måleravleser. Og alle de andre. Og så du, sekretæren Rolf,
som dagen satte en sprøyte av vitalitet inn i. Så den sprang som en gaupe fra dine fektende hender og ut fra de kvasse brilleglimt og stemmen som larm fra en veldig lastebil som knuste all motstand under seg. Du hadde din fane klar. Kultur og idrett. Idretten ut til folket. Du tvang det ut av mørke portrom. Fra alkoholens avgrunn. Ikke idrettshelten var ditt idol, men massenes fostring. Ankekjettingen som falt fra båten i drift, var sosial. Vi forteller om to av kjærlighetshistoriene i Gunvor Hofmos liv. Den ene er historien med Ruth Meier, den andre er historien med Astrid Tollefsen, som ble innledet vinteren 1946-47, og som for så vidt varte helt til Astrid Tollefsen døde i 1973. Det var da altså to år etter at Gunvor hadde begynt å skrive igjen. Og det var en historie som var rommet selvfølgelig mye glede og vennskap, men som også var turbulent, og de var uten kontakt i mange år. Men da Gunvor Hofmo gjorde comeback med boken Gjess på jorden, så sendte hun denne boken til sin tidligere samboer Astrid Tollefsen, og hun fikk et svarbrev. Hvor Astrid skrev: «Kjære Gunvor, takk for brev og bok. Jeg tenker så ofte på deg og alle stedene vi besøkte sammen. Men skrive kan jeg ikke, bare nevne at det at du var med i alt, gjorde livet rikere for meg. Hjertelig hilsen Astrid.» Dette skrev hun i august 1972, og året etter døde hun.